Under min produksjon av videoer, og blant annet planleggingsfasen, så handler det mye om inspirasjon for min del. Jeg tar mye inspirasjon fra ting som skjer rundt meg, og så klart ting som skjer i livet mitt. Men når jeg først setter meg ned og virkelig planlegger en video, da kan jeg sitte med både tankekart og hele pakka, og skrive ned stikkord på ting som jeg har tenkt over i det siste. Og måten jeg jobber i idéfasen der, er veldig sånn, det er ikke noe idéfase, på en måte. Fordi veldig ofte så har jeg veldig liten tid til å produsere det, fordi man har jo fulltidsjobb ved siden av. Jeg er også veldig ustrukturert som person, så er sånn, jeg lager aldri en video 2 uker i forveien. For da føler jeg sånn, da føler jeg at jeg har dødd litt, ikke sant? Hvis du skjønner hva jeg mener. Jeg er veldig sånn, det må komme nå. Og så bare gjør jeg det. Når jeg går inn i produksjonen og skal filme alt, ofte så sitter jeg hjemme i min egen stue og gjør alt det her da. Så jeg setter jo meg bare ned i min sofa, hjemme i min sofa, setter opp kamera på stativ, slår på lys om jeg trenger det, får fram det naturlige lyset ut fra vinduene, og setter record, spiller inn alt selv, og bare begynner å prate egentlig foran kamera. Så i et stille rom, alene for meg selv. Så det er jo en one man show da, for å si det sånn. Og det har gjort det litt til mitt mantra da, at jeg må bare være en god historieforteller, så kan jeg stå hvor jeg vil på en måte og fortelle den. Jeg har ikke noe å si. Som oftest på YouTube føler jeg, i hvert fall mange deler sine personlige historier, alt sitter oppi her, alt blir på en måte impro, alt kommer rett fra deg selv. Så når du er YouTuber da, og ting gjerne skal gå litt sånn fort, så er det ikke alltid du planlegger så mye, men du er mer sånn du har vent deg til at når du filmer, så har du allerede klippen i hodet. For du gjør det her så mye da, eller du gjør det så ofte. Så du hva skal man si da? Du har allerede effekten i hodet akkurat der og da. Det kommer til deg. Og så bare tar du det på sparket, på en måte. Og så funker det i klippen da. Men klipp har veldig mye å si. Når det kommer til redigeringen, så er jo det det som tar mest tid etter arbeidet på videoen. Men si jeg bruker igjen da, si jeg bruker en time da, på idé og rigg liksom. Og så spiller jeg inn. Det tar gjerne da 30 minutter, pleier jeg å sitte med råmateriale. Egentlig på alle videoene mine. Det er litt morsomt. Stopper at det er sånn 7-9-30. Og så tar det vel alltid mellom 4 til 7 timer å klippe, kanskje. Og kanskje en time på liksom thumbnail, som er dette bildet som ligger foran. Og beskrivelse og tags og sånt, som er veldig viktig da. For å få den til å få det lille ekstra pushet. Så ja, hva blir det? 9-10 timer, ja. Per video. Kanskje. Når det kommer til publisering, så er det jo veldig lurt egentlig å ha en dag man alltid setter av, sånn at alle følgerne dine vet at ja, den dagen og den tida, så legger han ut en ny video. Jeg har ikke vært så god på det, hvor jeg har en veldig sånn varierende livsstil, så jeg har lagt ut litt forskjellig, men som oftest, så er det best for meg å legge ut i helga, kanskje tidlig helg, fredag. Fredagskveld, når folk er ferdige med skole og jobb og slikt. Så kommer de hjem, og da bare, ja, nå har de lastet opp en ny video, da kan jeg se på det. Og så, eller de har, ja, jeg kan se den i morgen på lørdagen eller på søndagen. Da blir det mange som ser på i helga, da, rett og slett. Det som er viktig når jeg publiserer, er at, for du pusher jo dette her i sosiale medier, ikke sant, er jo at, for du må jo få folk til å gidde å trykke play. En ting er de menneskene som allerede abonnerer på kanalen din, som får dette opp og som allerede vet at «Å, jeg synes Kim er gøy, så jeg må se den i videoen hans». Det er en ting. Men du vil også fange de som aldri har vært inn på kanalen din før, eller som har vært litt sånn «Åh, jeg vet ikke helt om jeg skal gidde å følge han eller ikke». Så han må jo, hva skal man si, ja, caption, da, eller titlen, eller liksom, når du skal pushe ting på Facebook for eksempel, så må du tenke godt igjennom det da. Det er ikke clickbaiting, men du må liksom gjøre det attraktivt at folk skal gidde å se på det. For det er jo så mye. Jeg har sikkert 300 YouTuberer på Facebook som er vennene mine, og det spennes jo i huet i ræva, ikke sant? Alle skal jo dele. Og det er klart at da må du stikke deg litt ut da, hvis du skal få folk til å gidde å klikke play. Så med tanke på publiseringstidspunkt og sånn, så for min del så funker det best på kveldene da. Og
Du kan jo se, for vi har jo oversikt over, ikke sant, når det ses mest på kanalen din. Og sånn typisk sånn gaming-kanaler og sminke-kanaler som har et litt yngre publikum, har jo en klokka 7 på morgenen, så er det liksom her oppe. Og jeg har noen sånne også, men jeg skal ikke dyrke det publikummet, ikke sant? Så jeg dyrker de der som er oppe litt sent, og da ser jeg at sånn 9-10 på kvelden, da får jeg mest visninger da. Så jeg publiserer kanskje 7-8, så at den får kommet seg litt i gang, og så henter jeg inn de siste sånn 9-10. Så søndager 9-10 er det beste, faktisk.